sen. Det var en gang en rik handelsmann. Han var så rik at han ikke engang visste hvor mye penger han hadde. Handelsmannen hadde tre døtre. To av dem var egoistiske, late og uvennlige. Men den tredje var utrolig høflig, generøs og kjærlig. Med sitt rennende brune hår og store grønne øyne var hun både vakker og av god karakter, så faren hennes kalte henne bare Skjønnhet. Skjønnhet ønsket aldri å irritere faren. Søsterne hennes derimot tenkte bare på penger, kjoler og juveler. Dette var grunnen til at faren deres elsket Skjønnheten mest. En kveld drømte Skjønnheten om en høy, kjekk, mørkhåret prins. I drømmen hadde hun på seg en fantastisk kjole mens hun danset med prinsen. På slutten av dansen ga prinsen henne en rød rose. Da hun våknet, smilte hun fortsatt og danset. Men søsterne henne så misunnelig ut, fylt med sjalusi. Dagene gikk, og en dag fikk Skjønnhetens far fikk en forferdelig nyhet. En kraftig storm hadde ødelagt alle handelsskipene. De var sunket, og han hadde mistet all sin rikdom. Vi har mistet alt, jenter. Det eneste vi har igjen er dette huset. Jeg er veldig lei meg. Ikke vær trist, far. Ingenting betyr noe så lenge vi er sammen. Jeg kommer til å be hver dag for at lykken skal snu. Jeg håper at vi snart blir rike igjen. Ikke lenge etter fikk de gode nyheter om at et av de skipene deres ikke hadde sunket. Da faren deres hørte disse nyhetene, dro de med glede til havnen. Vi er sannsynligvis friske nå. Vi er rike igjen. Etter at jeg har solgt alle varene, hva ønsker dere? Vakre kjoler og sko. Dyrebare juveler. Min kjære far, bare kom tilbake til oss i god behold. Hvis du bare bringer en rød rose, vil jeg være veldig glad. Handelsmannen tok farvel med jentene sine og dro til havnen. Men da han kom, kunne han ikke tro på øynene. Skipet var helt ødelagt, og alle varene hadde falt i havet og gikk tapt. Så ingenting hadde forandret seg. De var fortsatt fattige. Med denne tristheten gikk han fraværende inn i skogstien. En stund prøvde han å finne veien, men på dette tidspunktet var han og hesten ble veldig slitne. Plutselig oppdaget han et lys i det fjerne. Det hadde blitt mørkt, så han skyndte seg og satte kursen mot lyset. Et storslått palass dukket opp foran ham. Det var et palass med lys rundt det og en stor hage. Slottet hadde en mystisk følelse. Da kjøpmannen ankom hageportene, åpnet de seg spontant. Gjennom en sti med mange trær nådde han døren til palasset, som også åpnet seg spontant. Selv om kjøpmannen hadde ikke noe anelse hva som foregikk, gikk han inn. God kveld. Er det noen her? Han gikk forbi den enorme stuen og andre rom og spurte om noen var hjemme. Han fant seg plutselig foran et bord fullt av forskjellige typer mat, dessert og frukt. Siden han var veldig sulten, satte han seg ned og spiste til han var mett. Vandret rundt i palassets forlokkende rom og lette etter et sted å sove. Han fant et vakkert soverom i øverste etasje. Vel, det er ingenting å gjøre nå. Når jeg er nær palasset kommer, takker jeg dem for alt. Han la seg på sengen og sovnet. Dagen etter, da han gikk nede, så denne gangen at det var dekket et vakkert stor frokostbord for han. Jeg tror at lykken har funnet meg igjen. Det er til og med fersk juice. Men jeg må dra nå, selv om jeg ikke fikk møte deg. Tusen takk. Ha det! Han gikk ut i hagen, og akkurat da han nærmet seg portene, så han en vakker rød rose.
Jeg tar denne rosen til datteren min som en suvenør. Skjønnhet vil elske den. Han plukket rosen. Samtidig hørte han en lyd bak seg. Da han snudde seg, var det et monster. Det var et skummelt monster med svarte hårete hender, enorm munn og øyne og skarpe tenner. Jeg gjorde alt for å gjøre ditt opphold behagelig. Skammer du deg ikke over å plukke blomsten uten tillatelse? Jeg beklager meg, herre. Meningen var ikke dårlig. Jeg har tre jenter. En av dem ba meg om å bringe tilbake en rose til henne. Jeg valgte den til datteren min. Vær så snill og tilgi meg. Så, du har tre døtre da? Ja, min herre. Jeg vil bare tilgi deg under en betingelse. En av døtrene dine må komme og bo hos meg frivillig. Hvis ingen kommer, jeg vil straffe deg veldig. Herr, jeg gir deg min raskeste hest. Jeg forventer dere begge inn i en uke. Hvis ikke, betaler du prisen for din frekkhet. Handelsmannen, som så desperat ønsket å holde seg i live, hoppet opp på hesten og gikk rett hjem. Han forklarte døtrene sine alt som hadde skjedd. Hvem av dere vil komme med meg der? Jeg kan ikke leve med et monster. Skjønnhet er det den som må skyldes. Hun burde dra. Ja, det er hennes feil at far møtte dette monsteret. Hun burde dra. Greit, greit. Far, ikke vær lei deg. Jeg går med fri vilje, og jeg vil redde deg. Min vakre datter, du går på grunn av meg. Jeg er så lei meg. Ikke vær lei deg, far. Alt vil bli bra. Da de ankom palasset, skjedde alt det samme som før. Det brant ild i peisen, bordet var full av mat, og flotte lys ble tent overalt. Siden de begge var sultne fra den lange reisen, satt de ved bordet og spiste middag. Ikke lenge etter kom monsteret ned. God kveld. Velkommen. Jeg heter Udyre. Vil du bli her hos meg? Ja, herre. Jeg ønsket bare den rosen. Det er ikke min fars skyld. Han ville bare gi meg en gave. Så, faren din drar i morgen, og du blir her og blir min venn. Neste dag sa de farvel, og faren forlot skjønnheten. Jeg vil savne deg veldig mye. Tilgi meg, kjære. Jeg vil også savne deg. Vær så snill, ikke bekymre deg. Ta vare på deg selv. Hun vinket farvel til faren sin fra hageportene. Dagene gikk den ene etter den andre, men hun var utrolig lei seg. Hun gråt hver dag og tenkte hvordan hun skulle bli vant til udyret. Og plutselig dukket han opp foran henne. God kveld. Hvordan har du det? Er rommet ditt behagelig? Trenger du noe? Ditt ønske er en order for meg. Vet at du kom hit frivillig og gjorde meg utrolig glad. Hvis du bare kunne like meg litt, hadde jeg blitt kjempeglad. Er det fordi jeg er stygg? Skjønnheten fortalte ham alltid sannheten. Jeg liker ikke deg, men jeg har blitt vant til deg. Bare vent og se. En dag skal du komme til å like meg, og du vil ikke se styggheten i ansiktet mitt, men du vil se kjærligheten i hjertet mitt. Det er det som er viktig. De ble faktisk ganske gode venner. De spilte piano sammen og sang sanger. De vandret rundt i hagen og matet fuglene. Skjønnheten skjønte at udyret ikke var så stygg som hun trodde han var. Faktisk begynte hun å like ham. En natt drømte hun om faren sin og så at han var veldig syk. Neste morgen fortalte hun udyret om drømmen. God morgen. I går kveld drømte jeg om faren min. Jeg drømte at han var veldig syk. La meg besøke faren min en uke. Jeg har savnet ham så mye. Vil du la meg? Ok da, nøyaktig en uke. Hvis du går over en uke og ikke kommer tilbake, vil jeg dø her. Ikke glem det. Jeg lover, jeg vil se ham og komme tilbake. La oss henge den magisk hjerteformede medaljong rundt halsen din. Hvis du ønsker et ønske, hold den fast. Ønsket ditt vil bli oppfylt. De skiltes på denne måten. Jeg vil nå dra til faren min. Hun kom til farens hus. Faren hennes ble så glad for å se henne at han begynte å føle seg bedre nesten med en gang. Jeg savnet deg så mye, skjønnhet.
Jeg har savnet deg også. Søsterne hennes forsto ikke hva som nettopp hadde skjedd, og hvordan hun bare kunne plutselig komme. De var fortsatt misunnelige på skjønnhet. Skjønnheten fortalte faren sin alt. At hun nå var lykkelig, og han ikke skulle være trist lenger. Hun bodde en uke hjemme hos faren sin, og tiden fløy sin vei. En dag så hun udyret i drømmen mens han lå på gulvet. Tenkte at han døde og ble utrolig redd. Det gikk opp for henne at hun var en dag over tiden. Hun følte seg skyldig fordi hun ikke hadde holdt løftet sitt. Å Gud, han fortalte meg at hvis jeg ble over en uke, så ville han dø. Hva slags egoisme er dette? Hvis noe skjer ham, vil jeg aldri tilgi meg selv. Hun tok farvel med far og søsterne straks, tok medaljongen i hånden, holdt den fast og kysset den og sa ønsket sitt. Plutselig befant hun seg i udyrets palass. Udyret lå på gulvet med lukkede øyne. Skjønnheten ante ikke hva hun skulle gjøre. Jeg skulle ikke ha latt deg være alene. Vær så snill, tilgi meg. Skjønnhet trodde at hun hadde mistet udyret. Begynte å gråte. Plutselig åpnet udyret øynene. Jeg forstår nå endelig hvor mye jeg elsker deg. Kan du virkelig elske noen så stygg som meg? Selvfølgelig. Jeg vil aldri gå ifra deg igjen. Så vil du gifte deg med meg? Ja, ja. Plutselig begynte udyrets ansikt å endre seg med et blendende lys. En kjekk prins tok plass. Han var høy, med tykt, mørkt hår. Åh, du er prinsen jeg danset med i drømmen min. Ja, en heks gjorde meg om til et udyr. Hekseblandingen ville bare bli brutt hvis en jente ville gifte seg med meg selv om styggheten min. Takk for at du reddet meg. Skjønnhet. Ikke lenge etter giftet prinsen og skjønnheten seg. De ba også faren hennes og søsterne til palasset. De levde lykkelig alle sine dager. Dette var en seier av indre skjønnhet. Det var en gang i et fjernt rike bodde det en vakker dronning og en kjekk konge. Dronningen var ikke bare vakker, men hun var snill og generøs. Folket elsket henne høyt. Hun hjalp alltid mennesker og ønsket at landet hennes alltid skulle være i overflod. Dronningen lengtet alltid etter å få en datter. En dag, da hun satt og broderte ved vinduet, drømte hun om sin fremtidige datter. Plutselig stakk hun seg ved et uhell fingeren sin med broderinålen. Blodet fra fingeren hennes dryppet over det hvite stoffet hun broderte. Akkurat i det øyeblikket gikk det en stjerneskudd over himmelen. Hun ønsket seg et ønske. Kjære Gud, send meg en datter. La henne være så vakker at alle skal beundre henne. La henne ha rosa skinn, svart hår som mine, lepper så røde som denne bloddråpen, øynene hennes så lyse som diamanter, og huden så hvit som denne kruten. Hun skal alltid lukte som blomsten i hagen min. La tennene være like hvite som perlene som henger rundt nakken min. Kort tid etter ble hennes ønske oppfylt, og hun delte de gode nyhetene med kongen og kunngjorde at de ventet en baby. Min dronning, ønsk deg hva du vil. Jeg vil gi deg den flotteste gave. Helsen min er ikke så god som før. Det jeg ber deg om er å beskytte barnet vårt mot all ondskap. Vennligst lov meg at du vil beskytte henne. Det er ikke noe mer enn det jeg ønsker meg. Da tiden kom, fødte dronningen en veldig vakker jente. Akkurat som hun hadde ønsket seg, hadde datteren hennes svart hår, røde lepper, lyse øyne, hud så hvit som snø og luktet blomster. De ga henne navnet Snehvit på grunn av hvitheten i huden. Kort tid etter ble dronningens helse forverret, og hun gikk bort.
Den unge kongen var veldig lei seg. Mens han sørget over sin elskede kone, prøvde han også å ta vare på Snehvit så godt han kunne. Da Snehvit fylte 5, ble det organisert et stort ball i palasset. Kongen feiret datterens bursdag og valgte også en ny dronning. På ballet var det en vakker kvinne som hadde magiske krefter. Hun brukte disse kreftene til å danse med kongen og tryllet ham til å gifte seg med henne. Snehvit stemor var en veldig vakker kvinne, men hun var også forferdelig grusom og ung. Fra den dagen hun kom til palasset, foraktet hun Snehvit. Hun så på henne som sin rival. Dronningen hadde også et magisk speil. Hun konsoliderte alltid speilet om fremtiden og spurte: «Speil, speil på veggen der, hvem er vakrest i verden her?» «Min kjære dronning, det er du. Du er den vakreste kvinnen i verden.» Så tiden gikk. Snehvit ble en veldig vakker ung jente. De som så henne kunne ikke se bort. Da hun ruslet rundt i palasshagen, ville vinden som børstet håret hennes spre hennes blomstrende duft. Fugler og sommerfugler fulgte henne alltid rundt, og stemmen hennes var så himmelsk at når hun sang, ble fuglene i hagene stille og hørte på henne. En dag spurte dronningen speilet: «Speil, speil på veggen der, hvem er vakrest i landet her?» «Min dronning, du er veldig vakker, men den vakreste jente er Snehvit.» Den sjalu og grusomme dronningen ble så sint at hun kastet flasken i hånden mot det magiske speilet. «Hvordan? Hvordan er det mulig? Ingen er vakrere enn meg. Kall prinsessen hit med en gang!» I mellomtiden hadde hun låst kongen i fangehullet og fortalte alle at han var borte for å jobbe for sitt folk. Hun innkalte også palassjegeren og ga ham en streng ordre. «Jeg vil at du skal drepe Snehvit og bringe henne til meg som bevis.» Snehvit, som ikke hadde noen anelse om skjebnen sin, kom for å prate med den onde dronningen. «Kjære Snehvit, du har ikke vært ute på flere dager. Du må kjede deg inne i slottet. Jeg vil gjerne at du tar med jordbær til meg fra skogen, så du kan få litt frisk luft. Du vil ha det bra, ikke bekymre deg. Jeg sender min pålitelige jeger med deg.» Da prinsessen gikk rundt og plukket jordbær sammen med jegeren, kom de dypere inn i skogen. Den stakkars jegeren var veldig lei seg. «Hvordan kan jeg skade noen med et så godt hjerte og slik skjønnhet? Det må være en annen måte.» Jegeren klarte ikke å drepe henne. De satt under et tre, og han fortalte henne om dronningens onde plan. «Min prinsesse, vær så snill og gå langt unna. Hvis dronningen finner ut hva jeg har gjort, hun vil hun drepe oss begge.» Han jaktet på vei hjem og brakte dronningen hjertet til dyret. Prinsessen tilbrakte natten under det treet. Hun var så redd. Ved daggry dro hun videre ut på reisen. Etter en lang tur nådde hun et lite hus og gikk inn. Hun så forundret rundt seg. «Hva er dette? Alt er så lite, og det er 7 av alt. 7 små stoler, 7 par gafler og skjeer.» Siden hun var så sulten, laget hun suppe med mat hun fant i huset. Hun spiste og gikk opp trappen, og så sovnet hun i en av de små sengene.
Om natten kom huseierne tilbake fra gruven. Faktisk, de syv dvergene. Navnene hennes var Brille, Sinnetagen, Søvni, Lygen, Lystig, Prosit og Minsten. Hei, hva er dette? Det lukter deilig suppe. Det er som om noen kom inn i huset. Kom, se, det sover en jente her. Bråke vekket Snehvit. Hun ble redd da hun så dem for første gang. Hun fortalte dem alt som hadde skjedd med henne. Jeg heter Snehvit. Jeg mener ikke noe vondt. Jeg har ikke et sted å gå. Det var derfor jeg tok en ly her. Vær så snill, la meg bli. Selvfølgelig, prinsesse. Vi skal ikke la deg bli alene i skogen. Ikke bekymre deg. Du er vår første gjest som lager så deilig suppe. Tiden gikk. Dager og uker. Snehvit og de syv dvergene lo og hadde det gøy sammen og levde et fredelig liv. I mellomtiden lurte den onde dronningen om Snehvit fortsatt var i live, så hun spurte speilet igjen. Speil, speil på veggen der. Hvem er vakrest i landet her? Min dronning, du er veldig vakker. Men Snehvit, som bor sammen med de syv dvergene i skogen, er vakrere. Hvordan er dette mulig? Jegeren må ha løyet for meg. Først skal jeg kvitte meg med Snehvit, så vil jeg straffe jegeren. Hun arbeidet straks med en ond plan. Hun forgiftet et eple og forkledde seg som en gammel kvinne for å lure Snehvit. Hei, hei. Noen hjemme? Jeg er så sulten og jeg gikk tom for mat. De syv dvergene hadde advart Snehvit om å ikke åpne døren for noen. Men Snehvit syntes synd på den gamle kvinnen som kom til døren hennes og lot henne komme inn. Kom inn, frue. Velkommen. Takk, barnet mitt. Jeg ble så sliten og sulten i skogen. Har du noe å spise? Ja, selvfølgelig, fruen min. Jeg har litt suppe. Etter å ha spist suppen, tilbød den onde dronningen som var forkledd som den gamle kvinnen det forgiftede eplet til Snehvit. Prinsessen tok en bit og falt om på gulvet. Og sovnet. Den gamle kvinnen gjorde seg om til den onde dronningen igjen og gikk lykkelig tilbake til palasset sitt. Da de syv dvergene som kom tilbake fra gruven om kvelden og så Snehvit ligge på gulvet, trodde de at hun var død og ble veldig lei seg. Vi burde gjøre hennes evige søvn behagelig. La oss lage en fin seng til henne. En kjekk prins som gikk gjennom skogen hørte de syv dvergene gråte. Han ble nysgjerrig og nærmet seg dem. Han ble veldig overrasket da han så for å se hvem som lå i krystallbedet omgift av blomster. Hun var jenta som hadde vært i drømmene hans i flere dager. Lukten av håret hennes var fremdeles over hele skogen. Hvem er denne vakre jenta? Hun heter Snehvit. Vi har ikke klart å vekke henne. De fortalte prinsen alt som hadde skjedd. Prinsen løftet krystalltrekket for å gi et farvelkyss til jenta han hadde drømt om så lenge. Han kysset henne på kinnet. I det øyeblikket skjedde noe uventet. Fortryllelsen brøt, og et mirakel skjedde. Snehvit åpnet øynene og reiste seg i sengen. De syv dvergene og prinsen var veldig glade.
Du er jente i drømmene mine, Snehvit. Dette er den beste dagen i livet mitt. Vil du gifte deg med meg? Først må jeg finne faren min og fortelle ham om alt som skjedde, og så få hans tillatelse. De dro tilbake til palasset og fikk kongen ut av fangehullet. Den onde dronningen flyktet av frykt. Prinsen og Snehvit giftet seg og levde lykkelig alle sine dager.